Jeg valgte redningsselskapet fordi at 28. desember i fjor så var jeg med i havariulykka på Svalbard. Da er det viktig for meg at redningsselskapet er en god bidragsyter til å holde beredskapen og sikkerheten langs kysten. Når du blir redda da, så får du deg noen nye superhelter. I tillegg så driver du med litt forebyggende arbeid, som er godt rettet inn mot unge, men også ellers mot andre som ferdes på sjøen. Jeg føler en stor takknemlighet til det, og synes de gjør en utrolig god jobb. Og i år har jeg på nytt valgt redningsselskapet som er innsamlingsaksjon til bursdagen. Det er for at de skal nå det målet de har. Ingen skal drukne. Og håper alle vil være med og bidra.